Hi, yeah, hita hawa je pasoe o ya yoba e ni ya SOS Racisme o a leda af aksyon mo diskriminering i banavana. Invandra bli sat nest po i banavana på grund av kulturforskjell, holdninger og språkforskjell. Banavana mener at invandra gir mindre kjærlighet til deres barn i forhold til de norske. Og innvandrere gir sine barn dårlig oppdragelse pga. de tolker ting på en negativ måte. Hvis du enig med oss, du kan gjerne ta kontakt med oss. Vi vil gjerne hjelpe folk som blir diskriminert i barnevernet.